Ja, da kan vi ønske hjertelig velkommen til fotballstudio her på Hallo Sogne TV. I dag så skal vi følge den 29. serierunden av Obos-ligan 2020. Sogndal, de tek imot, eller er på besøk av Ullensaker-Kisa på Jessheim. Vi skal følge den kampen direkte her i studio. Med meg så har jeg tidligere Sogndal-spiller Tommy Ørn. Og Tommy, hva ser du på dagens kamp? Nei, det blir et tøft oppgjør der Sogndal må vinne for å helt tatt ha håp om å kanskje kapre den andre plassen for som er direkte opprykk. Så det er en arena som ikke en har hatt så veldig godt tak på. Tapte 3-0 der i fjor, så det blir nok en tøff kamp. Og så har jeg også med meg en legende innenfor dommerdømmingen i Sognefjorden, både når det gjelder handball og fotball, Torstein Kvam. Og Torstein, hva ser du på de to siste kampene nå for Sogndal? Ja, jeg har det tro på at Sogndal kan vinne de to siste kampene, men å klare andreplassen blir vanskelig, for jeg tror at Lillestrøm slår Grorud i den siste avgjørende kampen for dem. Så de må nok ut i kvalik, men der er jo mulighetene bra. Så jeg er litt spent på hva lag de stiller med. Det har vært noe i kampene fremover. Har du lagoppstillingen til dagens kamp? Ja, på Ullkisa stiller med tidligere Sogndalskeeper Stefan Hagerup, Vegard Kongsro, Nikolai Svalstad, Morten Sundli, Herman Johan Haugen, Ole Kristian Langås, Kristian Aas, Henrik Loholt Kristiansen, Sverre Martin Torp og Kristoffer Ødmarksbakken og Sander Haugård Verni. Og Sogndal stiller da med en Renze i mål, Daniel Fritz Eide, Aksel Kruger, Erik Lereng, Thomas Totland, Sivert Heggem Mansverk, Thomas Kristoffersen, Sixten Jensen, Endre Kupen, Kristoffer Hoven og Anders Nord. Hvordan er dette laget kontra det som har spilt i tidligere kamper? Det er vel en del skader, ikke er det sånn, Tommy? Jo, det er Ogbu er ute og Roset er ute. Einehoven-brødrene er ikke med, så Blårud sitter på benken. Så det er forandringer, så får man satse på at de som får muligheten viser seg frem fra god side. Laget, de står nå klare til avspark. Avspark var tatt i dette øyeblikk, og det var Sogndal som tok avspark. Det er altså en 29. serierunde i Obos-ligan. Vi følger den direkte med fokus da på kampen på Jessheim stadion. Har du spilt på Jessheim, Tommy? Ja, jeg sitter og tenker på det. Jeg går jo i glemmebok alt dette, men jeg tror faktisk ikke jeg har spilt på denne arenaen her, nei. Ikke så jeg kan huske, nå er denne ombygd og nyere, men jeg tror ikke jeg har spilt mot Kisa her, nei. Hva vet du om laget? Nei, altså det er jo et lag som er solide hjemme, har vel plukket mye poeng hjemme. Har jo en ordentlig lager da, som ikke er med i dag, Edinoy. Så er det et lag som har gode frisparkskyttere, gode på dødball. Kommer nok til å legge seg lavt i dag, tipper jeg, og kjøre litt overganger. Jeg rekner med at Sogndal går ut for å styre kampen. Det har vært jo mange mål i motsatt oppgjør tidligere sesongen på Fosshaugane, og så de den kampen? Ja, den så jeg jo klart at det der bomma vel Kisa litt med inngangen til kamp. La seg veldig, veldig lavt og gjorde Sogndal gode. Kom til mye innlegg og det var jo situasjoner i 16-meteren hele veien der, så men det var jo tidlig i sesongen, sånn at de var gode på den tiden, så det har forandret seg litt. Det har gått noen måneder.
Vi ser at det regner på Jessheim. Regner det hindrer ikke at det blir spilt kamp i alle fall. Der kommer corneren. Blir ikke noe ut av den, og Sogndal overtaker. Så men det et innkast. Nå ble det jo uavgjort i år mellom HamKam og Lillestrøm. Dine gamle klubber, Tommy, og følger du ekstra med på HamKam? Ja, altså jeg har nå et halvt øye med deg når jeg spiller. Nå er det jo ekstremt mye nytt siden jeg var der for over 10 år siden. Så, men klart, jeg har nå vært der borte i 4 år og følger med, og jeg synes det er kjekt at de har hevet seg etter en begredelig sesongstart, så nå har de vel ligger vel midt på tabellen og kan vel kanskje klare en kvalik sånn som jeg leser tabellen. Spilt i 3 minutter på Jessheim, står 0-0. Hvordan har det vært denne sesongen, Torstein, og vært delegat i en sånn koronasituasjon? Ja, og det har vært greit. Nå har det blitt sånn at vi blir ikke sendt rundt hele landet, og jeg har jo hatt Sogndal i 7 eller 8 kamper. Og det er veldig greit at det er sånn da. Vi må jo nødt til å ta de hensynene. Så det har vært greit å være på Fossøgan, for de er flinke på arrangement oppe her, og en flott stadion. Og da er det mye greier å være der og jobbe der. Er det en fordel, tenker du, med store tribuner i en sånn koronasituasjon, med tanke på å overholde smittevernet? Ja, så de får bra avstand til hverandre, så de overholder det, så ikke det er noe problem. Da er det absolutt bedre at de får skikkelig avstand. Nå var jo du, Tommy, med på HamKam i 2007. Og da ble det opprykk til Eliteserien. Da heter det Adeccoligaen, første divisjon. Hvordan er det å få et opprykk fra neste øverste til øverste nivå i Norge? Nei, det er jo klart at det er en ønske å drømme om når man er i Obos-ligaen og ta steg opp. Og den gangen, tilbake den tid, så var jo med ganske suveren i lag med et annet lag, men jeg husker ikke helt hva det var. Det var Molde. Så det var nok kjekkere når vi tok kvaliken med Sogndal, ja. Så det kan fort skje i år også. Det har jo skjedd i 2000 og skjedd i 2010, så hvorfor skulle det ikke skje i 2020? Mm-hmm. 5 minutter spilt på Jessheim. Ingen sjanser å melde om. Heldig ingen skåringer i de andre kampene i Obos-ligaen. Nå er jo Kjetil Rekdal inne som trener på Hamar, Tommy, og det har jo vært meget bra resultat etter at han tok over i sommer. Ja, så Kjetil Rekdal er jo en dreven mann i det game her, og kan nok jobben sin, og har fått strukturen på plass på Hamar, og det virker så litt sånn mentalt, for det gikk jo, jeg vet ikke om han kamper gikk, eller de tapte på overtid. Nå ser du så læringen ligger nede her med en liten trøkk. Har vært mye skadet. Nei, så Rekdal, han er god på struktur og har fått inn et tru på bort på Hamar. Hvordan ser du å se fotball, Torstein, midt på dagen, klokka 1? Det blir litt kjedelig da, vet du, for at det blir fortsatt lite publikum, men nå er vi vant med det året her da, at det har vært lite publikum uansett. Så vi håper at vi kvitter koronagreien snart nå, så vi får fylle opp arenaen rundt omkring. Vi så blant annet fra Liverpool nå, det var 2000 for en stemning da. Det blir en helt annen fotballmatch når vi får bra med publikum på kampene. Men det har jo vært litt
vanskelig å følge med på, spesielt nå på slutten. Terminlisten både i tippeliga og Obos-liga, for det er jo flyttinger og kamper skal gå på likt. Kan det bli 21 før dette blir avgjort og ferdig spilt? Jeg tror forbundet er veldig innstilt på å få avklart det nå før jul og i romjula eventuelt. Altså. Vi kan risikere at vi får noen kvalikkamper i rett over nyttår. Da. Men da blir det nok en god del som blir spilt indørs. Har det vært noen sjanser på Jessheim? Nei, det er ikke. Det er bare Lering som fikk seg en smell. Det ser ut som han er klar igjen. Nei, det er jo ingen av laget som har spilt i 20-tallet. Ingen av laget som på en måte har ikke satt seg under kampen. Det er mye det som vi kaller god gammeldags Hawaii-fotball. Ja. Så det blir ikke noen av laget som har fått tak i ballen og satt igjen noen spill enda. Så mye dueller, mye direkte fra begge lag. Så det roer seg nok etter hvert. Hva jeg ser for dere to og se at det er to ordøler på Sogndal? Er det kjekt? Ja, det er jo selvsagt kjekt. Og det er jo to gode spillere. Sivert har jo har kanskje vært en av de beste i Obos-ligaen i år. Mens Eirik var heldig med skade. Hadde jo en strålende debutsesong i fjor. Og ser ut som han kommer seg godt ifra den kjipe skaden han har hatt nå. Så det er to unge, lovende spillere, og det er kjekt å se at det gror godt inn i bygden. Ja. Hvordan var det i år, Torstein, for Årdal FK? Du skulle jo være med i teamet til Årdal FK i år som du var oppmann. Og hvordan var det når han fikk beskjed om at sesongen var avlyst? Nei, det var tungt, altså, men jeg er imponert over guttene. De sto på og trenet helt frem til nå. Og nå får de det fri til over nyttår antallet fra neste uke. Men selvfølgelig, vi hadde et såpass brukbart lag at jeg tror vi skal klare å hevde oss brukbart der i en divisjon nå. Så nå, vi mistet jo to av de nyene vi fikk da. De flyttet jo fra Årdal igjen, så da må vi ut og se hva vi kan få til. Og det gjelder også det med keeper. Hvordan er det å spille i 3. divisjon kontra lokalfotball i kretsligaen? Nei, det er stor forskjell, altså. Det er både på tempo og både liksom det prestasjonsmessige, og så er det stor forskjell. Spilt i snart 10 minutter i kampen. Ingen skåringer så langt, 0-0 i Obos-liga-kampen. Nå ble det jo i år spilt kvalifisering om opprykk til første divisjon. Første kampen mellom Asker og Skeid. Og på Asker der er jo din gamle trener Tommy Vegard Skogheim. Hvordan er han som trener? Nei, Vegard er jo en fantastisk fin fyr. Han er positiv. Kan mye fotball han også. Og så har han jo vært litt sånn uheldig i den perioden han var i HamKam. Klart det var jo gikk jo dundas litt økonomisk der og sånne ting. Så han fikk muligheten i Aske i år, og den har han tatt godt vare på. Det virker som han har laget et bra lag, så nå kan faktisk kjempe om å komme seg opp til Obos-ligaen. Så nei, jeg har ikke noe å utsette på han. Jeg synes han er en trivelig fyr. Ja. Så var han en god fotballspiller også, i sine gamle dager. Ja. Returoppgjøret blir spilt kommende helg, altså Asker mot Skeid. Kampen om Obos-ligaspill i 2021. Ingen sjanse å melde om fra Jessheim etter 11.5 minutt. Ingen scoring i andre kampene der. Scoring i Oslo. Akkurat nå, KFM Oslo, Øygarden 1-0. Kampen går på Ekeberget sletta.
Hvis det ikke nå skulle bli opprykk for, for Sogndal, tror de at noen ville forsvinne ifra, ifra laget? Ja, det er jo alltid faren i Sogndal. Det er unge, unge attraktive spillere fra andre klubber og sånt, så det, det er jo alltid trøbbel når du er i Obos-ligaen. Og nå er det jo en del av gutta som har hatt en god sesong også, men jeg får noe tro at i forhold til det Erik har sagt, at, at stammen blir værende i hvert fall et år til, så, så er det jo mye spennende å bygge på i det, det laget her. Er det noen spillere som har imponert dere i Sogndalslaget i år? Ja, men, på de kampene jeg har vært, så synes jeg Sivert har vært en ener der. Og like godt han der Totland. Så stiller jeg spørsmålstegn til vår gode venn Erik Bakke. Sixten Jensen. Der blir det mer en løpsmaskin, føler jeg da, enn en kreativ fotballspiller. Men som jeg forstår på Tommy, så er det en del skader, og da har jeg nesten nødt til å bli sånn. Ja, så må jeg trekke frem Daniel Eidog, som har hatt en kanonsesong som wingback. Men jeg synes, klart du skal ikke ta vekk han godeste hoven også, har banket en x antall mål, sant? Så, men det er jo som han... Torsten sier klart Sivert, er jo, han ser jo ikke ut som han er 18 år, denne fyren, så han blir god, og det, det er ikke tvil om. Stabil, gode prestasjoner. Mm. Virker som Sogndal har tatt over siste fem minutterne her, nå er det de som styrer spillet og kommer til halvsjanser hele veien, så ser lovene ut. Nå var jo du, Tommy, med på å slå Rosenborg med HamKam. Og er det det som er laget alle vil slå i Norge? Ja, det spørs noe litt hva klubb du spiller for, selvsagt. Men det er alltid moro å slå Rosenborg. Nå synes jeg det har vært artig å følge Rosenborg opp gjennom med den historien det har i forhold til Champions League og sånt. Så det er jo det er at lagene ser opp til, men klart det er... Det må du slå Brann, og det må du slå Vålerenga, sant? Så det er hipp som happ så lenge han får tre poeng. Men her i Sogndal så er det vel et oppgjør som gjelder, og det er vel Brann? Ja, det kan han si. Det er i hvert fall de som er artig å slå. Og så er ikke det ikke så galt å tape mot deg, for han blir jo sett på så litt sånn lillebror i det settingen der. Ny scoring inne i Oslo, Grorud, Kongsvinger, 1-0. Og scoring på Sandnes, Sandnes-Ulf, Jerv, 1-0. Da ser det vel mørkt ut med skogens menn borte på Kongsvinger. Da er det ha det bra og god natt og ned i en ny divisjon dessverre hvis de helt at de ikke får tre poeng i dag. Var Kongsvinger en fiende for HamKam? Ja, fiende vil jeg ikke si, men det er jo derby da. Mm. Så klart for de som bor i disse byene, så betyr det jo litt. Men igjen, det var tøffe oppgjør, husker jeg, så artige kamper å spille. Vi har passert kvarteret på Jessheim, fortsatt 0-0. Har det vært noen målsjanser? Nei, Sogndal har vært sånn, det er sånne halvmuligheter der det kan skje litt ting. Men det står bra imot Kisa. Det har lagt seg lavt nå da. Det er gule fra Jessheim, så klart det er vanskelig å bryte ned. Sannes Ulfo tar jo et godt jafs i forhold til den siste kvalikplassen nå med ledelsen hjemme mot Jerv. Da står de på 40 poeng, så Raufoss må henge med. Og da er det jo slutt for HamKam sin del med tanke på hvis Sannes også vinner sin kamp.
Nå har jo Raufoss Kai-Erik Moen som assistenttrener, og spilte du i lag med han i Sogndal? Ja, det gjorde jeg. Han er jo halvt Årdal han nå, vet du, så godt forhold til Kai-Erik. Han var jo en, ja, kanskje en av de mest irriterende spillerne å møte både i trening og sikkert for det som møtte han i kamp, og for det, han ga oss aldri, og så lagde han jo veldig mye straffespark som Asle Hillestad fikk æren av å sette i mål, så kan det skje noe her. Det blir ikke skåring for Sogndal. Han går en meter utenfor målet til tidligere Sogndal-keeper Hagerup. Men de har i hvert fall satt standarden nå, for nå begynner det å... Ja, det ser ut som de trykker ned på. Kisa blir lavere og lavere. Ja. Så, så det har etablert... etablert seg. De har fått kampen inn i sitt sporten om Sogndal. Men kan vi få se Kai-Erik som hovedtrener for et lag i toppfotballen? Ja, hvorfor ikke? Nå vet jeg ikke hva ambisjoner Kai-Erik har, men jeg vet han er jo lærer på, kanskje på SIO, han var i hvert fall det. Så, men det er jo ikke alle som har lyst til å bli hovedtrenere. Det å være i et team og dele av et team er kanskje det han føler han passer til. Nå har det kommet en skåring, Torstein, og det er Stjørdals-Blink Raufoss 0-1. Hva tenker du om det resultatet? Det er ikke bra for Stjørdals-Blink, nei. De nærmer seg fort kvalikplass nå. Jeg har møtt Grorud nå og leder også, da, så er de jo på kvalikplass. Tredje sist. Tror du laget ifra Trøndelag blir å finne i Obos og i 2021? Jeg er litt tvil nå også, for at men de var solide i stunden her, men nå har de gått på noen blemmer. Og de bør jo slå Raufoss hjemme da, hvis de skal henge med her. Nikkjan og et halvt minutt spilt på Jessheim, stadigvæk 0-0. Ingen sjanse å melde om utenom en halv sjanse som keeper hadde kontroll på. Nå har de lagt seg lavt, Ulgisa. Ja, nå styrer Sogndal, og det, jeg vet ikke hvor lenge det er lurt for Kisa ligger sånn, men for vår del så er det jo positiv utvikling i kampen her. Ja. Passer seg på overganger selvsagt, men... Nå var jo du og Tommy med på laget i 2009 på Hamar, som da gikk samme vegen som det nå ser ut som det blir på Kongsvinger og nivå 3 og andre divisjon. Hvordan er et sånt nedrykk? Nei, det er jo selvsagt brutalt. Det var ikke noe vi så for oss den sesongen. Hadde jo nettopp brukt ned i 2008 fra Elitserien og ned til Obos-ligaen, eller Dekko-ligaen, hva det heter. Så, ja, det var ingen som ventet det, men det viser noen gang at ting kan skje i fotball, og det var en sår avslutning på min karriere i Hamar. Og det var dette jo også utenfor toppfotballen i Norge. Ja, og det er klart at det tok lang tid for HamKam å bygge opp igjen klubben og få økonomien på rett kjøl og sånne ting. Så klart at det er store konsekvenser for klubben. Og så har det jo vært utbygging av stadion, så det er jo et fantastisk stadion ligger på Hamar. Ja, det er Hamar er en idrettsby det, så... Potensialet er jo der, absolutt. Så, men det viser seg vanskelig å ta det der steget som på en måte Sogndal har vært flinke til. Har vært stabile nå i over tid, høyt oppe i Obos-ligaen i hvert fall, og så av og til oppe i Eliteserien.
Hvis det nå skulle bli åpninger for publikum som vanlig i 2021, så er jo en gammel kjenning tilbake i Obos-ligaen, Fredrikstad. Det har vært opp mot 10.000 på kampene i andre divisjon. Er det bra at sånne lag kommer tilbake? Ja, det må jeg si. Jeg har vært delegat der, blant annet på den kampen som er rekorden med publikum. Da var det over 12.000 der mot Vålerenga. Og det er en sånn bra stemning der på kampene i Fredrikstad, så det er flott å få opp sånne lag, altså. Tror du at de kan hevde seg i toppen i første divisjon til neste år? Ja, det er noe... Det er litt vanskelig å si akkurat nå. Jeg tipper målet til Fredrikstad nå først er nå å etablere seg igjen i ligaen, og så klart det har noen muligheter for å få tak i ok spillere der de er, men det er klart igjen, det handler jo om økonomi da, og nå er jeg litt usikker på hvordan midlene i den klubben er for øyeblikket, det vet jeg ikke. Men får de økonomi, så kan det være... Kan det bli bra? En bra sjanse for heimelaget på Jessheim. Ja, det der er nære. Han sniker seg utenfor stolpen. Så det var vel det første vei jeg hadde. Nå har man spilt snart i 24 minutter. Så, men han må passe seg så ikke han slipper det til for skudd så enkelt som det der. Nå var jo du, Tommy, også med på en A-landskamp i januar 2001. Og hvordan ser jeg få telefonen fra Nils Johan Semb, som da var landslagstrener? Nei, nå er det så lenge siden, men klart at det er jo spesielt å få landskamper for Norge. Selv sagt er det det, så det er jo... Nå kan jeg huske tilbake på å ha med seg resten av livet det, sånn sett. Så, men det ble noe bedre med den landskampen, så, men det er bedre med en enn ingen. Og så spilte du også flere kamper på aldersbestemte landslag. Du spilte blant annet på U21-landslaget under Bjørn Hansen. Hvordan er det å være på ungdomslandslag? Nei, igjen, så det gir jo deg motivasjon til å på en måte stå på, og du ser på en måte at det du legger ned av innsats, det gir muligheter og sånne ting. Så det er jo først og fremst en opplevelse. Reise, får reist mye til land en normalt ikke får reise til, og så får møtt gode fotballspillere, så, og det har han gjort opp gjennom disse landslaget. Det, han har spilt mot Casillas i Spanien, og vi var der, og så har jeg spilt mot Michael Owen, og Wesley Brown møtte England, så masse gode fotballspillere han har møtt, så det er litt kjekt å se tilbake på. Ny scoring inne i Oslo, KFM Oslo, Øygarden 2-0, og så har Sandnes lagt på til 2-0 over Jerv. På Jessheim er det spilt i 26 minutter, fortsatt 0-0. Heimelaget har vært nærmest scoring. Nå var jo du mannen alle ville snakke med i 2000 en sen oktoberkveld på Ullevål, og hvordan var den kvelden når en senka Vålerenga der? Du hedda ballen bak Vålerengas keeper. Ja, nei, hvordan var den kvelden da? Det var, det var fest og hele taket til langt på natt. Det var jo en... det var jo en opplevelse det. Det ble jo egentlig forsterket omgivelsene som...
gikk jo ikke helt opp for oss hva vi hadde gjort før vi våkna dagen etterpå og så alle overskriftene i de store avisene i Norge. Og så det var jo ja, det var en opplevelse å ramme og med det været som var og ja, hvordan kampen utspilte seg etter hvert. Det var jo dramatisk sluttminutter der med Vålerenga hadde jo flere baller som danset på streken og ja. Så det var en spesiell spesiell dag som jeg tror mange mange husker da, for å si sånn. Var det noe ekstra at det var Tom Nordli som var trener for Oslo-laget? Nei, ikke for min del. Det var det ikke, men det kan hende for supporterne at det betyr jo veldig mye å slå Vålerenga. Det er jo en meget stor klubb i norsk sammenheng. Et frispark nå til heimelaget på Jessheim. Der kommer frisparket. Heading som går rett i klypen til Sogndal sin nederlandske keeper. Ser ut som han har bra kontroll på den Sogndal sin keeper. Ja, så er det naturligvis bare vel å legge seg lavt, så det ser ut som det er ønsket at Sogndal skal styre ballen, og så kjører de overgangen, som Torstein sier. Så det ser ikke ut som det blir tvinget til å lagt ned, men det ser ut som det er det som er strategien deres i dag. Det var vel i 1990 du kom fra Årdalstangen og til Sogndal? Det er, du vet mye du. Ja, det stemmer vel det. Ja, det stemmer. Jeg flyttet jo hit i 1996, men jeg meldte overgang, tror jeg, i sommeren 1990. Kan det være å spille på Sogndal den gangen, kontra når du kom tilbake fra Hamar i 2009? Nei, det var stor forskjell. Klart at det er 13 år som har gått, altså du er fra du er pur ung til du nesten er eldst på laget, eller hvis ikke var eldst, jeg husker ikke det, men så du har vært med på et generasjonsskifte, kan du si, så, og fotballen utviklet seg, sant? Så det var en annen kvalitet og så videre, og klubben var av klart med nye campus og den biten, så stor forskjell, men 2010 var jo en kjekk sesong det jo, der en kroner med opprykk. Var fotballen mer profesjonell i den tiden du kom tilbake fra Hamar kontra når du kom fra Årdal? Ja, profesjonell var nok han i 2090, men klart det, som jeg sa, han utviklet seg hele veien, og klart at de yngre spillerne, de kan hende det hadde litt annet fokus på 90-tallet enn det han hadde på midten av 2000-tallet. Så jeg vet ikke. Midten av 2000-tallet er vel feil, men 2010. Jeg vil ikke komme til. Spilt i 31 minutter på Jessheim. 0-0 Ullensaker-Kisa mot Sogndal. Frispark. Det regner på Jessheim. Ser kameramannen har torka og kamera ved flere høve her. Så det regner godt. Men det er ikke snø da. Du skal være heldig med det, Torstein, at været har vært sånn nå. Det er jo ikke noen kanseleringer i forhold til været da, med å komme langt ut i desember. Det er jo ikke helt normalt, eller? 5 minutter, sånn er det over hele landet, faktisk. Mm. Og der som banen på Jessheim ligger, der er et bra snøhull til vanlig. Mm. Oi. Nå er det jo mye snakk om å spille hele året i toppfotballen. Og hva mener du, Torstein?
Skal norske klubber ha kunstgras, eller skal de ha naturgras? Ja, det blir kunstgras fremover i Norge, det ikke noe tvil om. Det de fleste arenaer som har kunstgras. Men det blir vel sånn at til hvert at vi får begynne å spille en del kamper indørs. For hallene blir jo større og bedre etter hvert tema. Men fotball indørs, klinker det med toppfotball? Ja, sånn publikumsmessig så gjør jeg kanskje ikke det, men det er nok veien å gå hvis de skal spille hele året. Ellers må vi ha noen sånne arenaer som de har i Amsterdam, arenaen, det heter Ajax. Mm. Det trekker bare taket over når det blir litt dårlig vær. Det koster penger, det. Ja, det koster penger. Det hadde vært noe hatt på hos Egan, ja. Eller på Jotun stadion. Ja, kanskje der også, ja. Ja, da tror jeg må skje et eller annet. Jaha. Fortsatt så er det ledelse til Raufoss mot Stjørdals-Blink i Trøndelag. Kampen går ikke langt ifra flyplassen i Trondheim-Værnes. Mus Arena. Ja. Nå har jo jeg sett alle kampene så langt i sesongen til Sogndal. Og når vi ser på stadionene rundt om i Obos-ligaen, så står ikke campus tilbake for noe som helst. Nei, det kan han Torstein svare på, som er ferd rundt land og strand på disse stadionene. Nei, det kan jeg si med en gang at Fosøgan campus er en av de absolutt beste arenaene i landet. Det er sagt at både på arrangement og arenaene er i toppklasse, så det er ikke noe tvil om. Det er, jeg sier det, Molde på arrangement, da, så er det jo Molde og Rosenborg som ligger i toppen hele tiden, nesten år etter år. Og da ligger Sogndal tett opp under det laget der. Men skal et arrangement på en kamp i toppfotballen være mer enn 90 minutter? Jo, men det var mer enn 90 minutter også. Ja, men sånn som tidligere sesonger så har det vært servert middag før kampene her oppe, du får dessert, sånne ting. Er det viktig? Nei, pliktig ikke, men de gjør i forhold til sponsorer og sånt da. Men nå, for øyeblikket, får de jo ikke lov til det på grunn av koronagreien. Så det kommer nok tilbake. Og der også er Sogndal høyt oppe i toppen. Det er klart det er laget til arrangement gjerne i forkant av kamper da. Som å involvere flere enn sponsorer, men du kan ta unge og eller barn og den type ting, så er jo det positivt, det tror jeg. Ja. Men det er jo rigging, og det er mye dugnad, og det er mange som er sving frivillig, så klart du skal gjøre det x antall ganger i år også, så det er veldig ut til disse kampene, men klart det er mer gift når han er i Eliteserien og møter Rosenborg og Brann og den type ting. Lettere å få til enn når han møter for eksempel Kisa. Spilt nå i 35 minutter på Jessheim. Staur 0-0 Ullensaker-Kisa mot Sogndal. Sjansefattig kamp. Ja, kampbildet er jo likt som det har vært de siste 20 minutterne. Sogndal styrer. Ulkisa ligger langt inn på EVG banandel, og det er Sogndal jobber med å finne hålet og komme til sjanser, men klart dette er jo det vanskeligste i fotball, det er å bryte ned et lag som ligger med 11 mann på rett side av ballen. Så man må må være litt mer precis og i siste tredjedel av banen her for å komme til sjansen og passe seg for overganger, for det er det Kisa satser på, ser det ut som. Det er jo desperat etter poeng, det er jo, for det er jo ikke akkurat trygge der det ligger. Ullensaker Kisa har før kampen 32 poeng. Mens Grorud på kvalik har 30 poeng, så det er bare 2 poeng ned til kvalikplassen. Nå har Grorud 33.
om jag sett det senare året att ingenting är säkert i en kvalik. I fjol var det Åsaden som vann kvaliken ifrån andra division. Och nu med en uppdaterad tabell så har Grorud 33 poäng. Så därmed så kan det bli hektisk avslutning på säsongen för ISM-klubben hvis de taper idag. Nu var ju Torstein i fjol Ranheim uppe i det goda sällskap för en sig. Och ser ut nu som det blir fjärde plats på dig i Åbosligan. Tror du att det är möjligt med två lag i Eliteserien i Trøndelag? Ja, det har de ju visst för då. Både Ranheim och Rosenborg har ligget där. Man ser sådana. Men Ranheim är inte god nog dem till å være der oppe akkurat nå. Det fikk vi nå et klart svar på her oppe på Fosshaugane. De ble rundspilt oppe her og tappte 4-0. Og det er jo det Sogndal skal prøve å få til, men det er vanskeligere når et lag ligger så lavt som Ullkisa gjør. For det er mot Ranheim oppe her var de helt fenomenale, synes jeg. Men er det mulighet å få det til over tid eller å etablere for eksempel Ranheim i toppdivisjonen? Ja, det det har vel litt med hva av type spillere de kan få tak i. Sånn som står her nå, så er nok ikke Ranheim god nok for elite for øyeblikket. Det var en bra sjanse til Sogndal. Ja, det var et frispark som kom inn i feltet, og Kupen var nærme å få tå på. Kupen klarer ikke det som han gjorde når han var i Florø. Da skårer han mye. Mm. Det kan jo ha litt med spillestil og den type ting, men klart at han... Kupen er jo en type som... I hvert fall i sånn trener auge du har lyst til å ha på banen, fordi at han er jo veldig oppå for i spillestilen, får med seg det andre. Sånn som jeg kjenner han, så er han en pådriver, en humørspiller i gruppa, så det er absolutt en viktig mann, men kjenner han rett, så han er ikke fornøyd med målpoengene sine i år han heller, så men jeg får satse på at han det er jo litt sånn med spissa av og til, at det sitter mye i lokk og det å være på rett plass til rett i av og til så er du dytt når det renner inn, og så kan det gå lange perioder der du ikke skjønner. Kan det være litt tungt å komme igjen etter en sånn skade? Du var jo borte også for en alvorlig skade. Og... Ja, det der er jo en fryktelig skade. Så, men det er ikke det. Han kommer jo til sjanser, det er jo positivt det. Så, ja. så laget skårer mål. Så han har sagt før, og han åpner jo opp rom til andre med gode bevegelser. Ja. Gjære mye av disse drittløpet som han sier selv da. Thomas Kristoffersen, han fikk guldkort i 28. minutt, og han må da stå over neste kamp på grunn av 6 gule kort ifølge Stig Høynes, som har sendt oss en melding her. Ja. Så da får han ikke med seg oppgjøret mot Åsane. I dag er det en corner som til slutt ender i kløyperen til Sogndal sin keeper. 40 minutter spilt på Jessheim står 0-0. 41 i dette øyeblikk. Ja, det virker som en kamp som... jeg tror det blir viktig å få det første skåringen i hvert fall. Så gjelder det for Sogndal å være litt tålmodig også nå. Klart at Ullkisa bør jo egentlig ha 3 poeng i dag. Det er jo for å føle seg litt... sikrere enn jeg gjør akkurat for øyeblikket, så... Men dette er jo litt typisk da, du står og stanger og stanger og stanger, du har ballen mye, men du får ikke mål, og så kommer hitlaget på en overgang eller en dødball, og så... Så det gjelder å tenke to tanker samtidig her, og ha fokus på å være god i egen boks, og så prøve å bryte ned dette laget her på et eller annet vis. Tippet jeg bakke i pausen.
ha fokus på det her med å gjøre, være enda nøyere på detaljene, og så kanskje at det går litt hurtigere. Jeg savner jo det at den... Ja, det går litt sent ball, synes jeg. Ja, at den, når den ligger så lavt, så må du ha bevegelse inn mellom deg, og du må ha bevegelse, selvsagt god bevegelse i boks, og så... Se på Bodø-Glimt for eksempel, så er det jo klart, jeg møtte jo lag som ligger lavt, men det dunker jo på med mål hele veien, sant? Det er ofte 5-6 mann inne i boksen. Scoring i Sandnes. Sandnes Ulf Jerv 2-1. Redusering for laget fra Grimstad. Sandnes Ulf er også gamle klubben til Henrik Furubotten. Nå skal jo Henrik Furubotten, Tommy, være med i trenerteamet til Fjøra kommende sesong. Og, har du tro på han som trener? Furubotten, ja, jobbet med han i fjor, så det er en oppegående fyr som har vært med i game i mange år han også, og hatt en god karriere. Han har spilt for Bodø-Glimt også, som har vært seriemester i år. Så Henrik er jo litt i startgruppa, har jo ikke praktisert så mye på feltet, men en liten luring den årdelen, så kommer helt sikkert til å gjøre god nytte for seg i Fjøra, som har et spennende team til neste år. Snart inn i første omgangs siste spilleminutt på Jessheim. En sjansefattig omgang. I dag Grorud har tatt ledelsen 2-0 over Kongsvinger. Og da kan Kongsvinger si takk for seg. Belage seg på andre divisjonsspill neste sesong. Det er det mest overraskende etter mitt syn i år at de havner der de gjør. Jeg så før meg at de kunne være med oppe i kvalikken. Så hva som har skjedd der, det må noen gudene vite. Da blir det lokaloppgjør til neste år, hvis ikke ting snur på Kongsvinger, mot naboen Eidsvoll-Tørn. Er det noe lag i årets Obos-liga som har overrasket Rikka? Ja, så Tromsø og Lillestrøm ligger når de ligger. Jeg forventer at de skulle være oppe i forhold til ressurser. Men klart at Åsane er vel det laget som har imponert meg mest i forhold til at de har en veldig sånn unorsk spillestil. Ja. Og fikk vi litt kritikk for å være naive her i førre sesongen, men det er artig laget for å være med på. Tør veldig mye, så... Men klart, nå har jeg jo vært litt uheldig med koronasituasjonen der. Så jeg vet ikke hvor godt ruster jeg inn mot slutten av nå, da, men det er klart de kan skape trøbbel her, for de fleste nå i kvalikken. Oi, var ikke pris på ikke? Vel, så er det nå det, sånn som det er tabellen ellers, så er det vel... Altså, de fire første lag i Tromsø, Lillestrøm, Sogndal, Ranheim ligger der, ligger vel ikke sånn unaturlig. Og at botten ser sånn ut, og med, altså klart Kongsvinger er en overraskelse, men Øygarden, Grorud, Stjørdals Blink, det er vel ikke noe sjokk, sånn sett, i mine øyne. Nei, du ser jo at det er lagene som kommer fra Elitserien, de ligger jo i toppen nå i Obos, og lagene som rykket opp fra andre, de ligger jo i bånd, med en god del av dem utenom Kongsvinger. Da er det pause på Jessheim i Ullensaker-Kisa mot Sogndal. Stillingen er 0-0 etter en sjansefattig første omgang. Og hvordan oppsummerer en første omgang? Ja, det er klart... Her har Ullkisa gått ut og lagt seg bakpå og kjører på kontringa. Så Sogndal har styret her, men jeg skal gjerne sett at Sogndal har fått litt mer fart på det. Det går litt for sent, så han får ikke skapt noen åpninger. Så, sånn sett så er det vel greit at de sjanse
at det uavgjort for det blir. Vet ikke hva du synes, Tommy. Jo, det er Sogndal som på en måte har initiativet, men fører ikke til de helt store farlighetene. Og Ulkisse har en plan, virker som det er, og ligger og venter på gode brudd, og så kjører overganger. Så kan det endre seg andre gang, det vet vi ikke, men jeg ser jo også nå i høst at de laget i Sogndal møter, de er blitt flinkere på en måte til å ta ut spesielt wingbackene med Daniel Eid, som har blitt mer og mer usynlig, og det er jo takket være motstanderne som tar hensyn til det, sammen med Totland også. Og de hadde jo en viktig rolle i vår med å komme rundt og skape gode sjanser. Da tar vi en liten pause her ifra studio, og så er vi tilbake når det nærmer seg andre omgang på Jessheim stadion.
Men det är... Hvem faen ser godt ut da? Thomas Kristoffersen ikke på banen. Han ikke på banen. Hvem? Thomas Kristoffersen ut. Ja. Og Kupen, som jeg ser det. Ja, da vi tilbake her ifra studio med andre omgang av Obos-ligan 29. serierunde. Hovedfokuset vårt er på kampen på Jessheim, der det nå er et bytte på dobbelt bytte på Sogndal, Tommy. Ja. Det for Blårød som kommer inn, og så er det Godley Michael spissen som kommer inn, og så så det ut som det var Thomas Kristoffersen som har gått ut, og jeg ser ikke Kupen på banen. Så da gjør det et rent posisjonsbytte med at Blårød erstatter Kristoffersen sentralt, og Godley Michael erstatter Kupen på topp. Om det er... Jeg tippet det har med et eller annet slitasjegreie, for det var ikke... Men han ble gullkort han Thomas da, så... Ser du sånn en legg om kanskje også litt 4-4-2, ja. Sånn da, det har hatt vaner innom høst og endret formasjonen fra 3-4-3 til 4-4-2, og det har jeg hatt hell med, så da får vi se om det gir seg utslag i dag. Er det noen av resultatet fra første omgang som overrasket i Obos-ligaen? Ja, Strømmen leder bort mot oss, han har vel kallet seg en overraskelse. Ja. Ellers er når det... Oi, fikk en mitt. Ja, jeg tror ikke det er noe annet, altså. Raufoss leder bort mot Blink da, men klart Raufoss er jo oppe i kvalikken og lukta, så og Blink har vel ikke akkurat blomstret siste tiden. Nei. Hva ser det for trøndere og se Stjørdals Blink nå kanskje havner på kvalik hvis alt går imot? Ja, det er selvfølgelig litt tungt det. De åpnet jo sesongen så bra, og de lå jo ganske høyt oppe i stund. Og nå er de på kvalikplass. Så det blir tøft fremover, og nå skal de ha strømmen borte på torsdag, og det blir heller ikke noe lett. Men det er vel ingen matcher i den der ligaen her som er lett da. Se her ja, nå har vi fått en med drive her. Nå kommer Sogndal, men det blir for upresist og... Offside. Vi har vinket for en offside. Vi har fått inn en litt annen type spiss nå da, en... Godley Michael som har svingt voldsomt i prestasjonene siden han kom hit, men potensialet er jo der. Bra fysikk og sterk feilvent, men... Skulle ha helst sett noe mer mål fra den karen også. Sivert styrer på som vanlig på midten. Litt overrasket at ikke de setter en mann på han, altså. Det er ikke ofte jeg har sett i år at han har på en måte, men jeg ville ha tatt han ut, hadde vært kisetrener, bare tatt han ut. Prøvde å tatt han ut i hvert fall. Han styrer mye. Ja, han gjør det. Nå er det jo senere i kveld, Torstein. En viktig kamp i Eliteserien i Oslo. Det er Vålerenga mot Rosenborg. Og er det en krise for Rosenborg hvis de ikke kommer til Europa i år? Nei, altså det laget er for dårlig for øyeblikket. Så de må begynne å fornye noe oppi der nå. Så jeg tror de får store problemer med Vålerenga i dag. Men skulle de klare å slå Vålerenga i dag, så går de forbi Vålerenga da på målforskjell. Om den der tredjeplassen. Som er viktig for Europa da. Men er det bare å innse at Rosenborgs tid i hegemoni i norsk fotball, det er over? Over skal ikke jeg si, men de er i hvert fall ikke blant de beste lagene nå akkurat for øyeblikket. De holder for lenge på en del av de gamle karrene. Og de har jo tross alt vært Norgesmester på juniorsida i flere sesonger, og de må jo gå ned og prøve noe til juniorene. Nå sier du jo gamle karer. Roar Strand spilte jo når han var 40. Ja, men han er eksemplarisk av litt en annen type enn det han er som er her i dag. Så det...
Ja, så Rosenborg har jo, jeg synes de har bommet litt på spillerlogistikken, altså kjøp av spillere, altså. Og da blir det for mye utskiftning av hele veien også, altså det er, jeg har ikke fått en stamme, sånn som Bodø Glimt har nå da, et lag å bygge på, så Rosenborg er i trøbbel, men klart det har økonomiske muskler som gjør at de helt sikkert vil finne deg toppen allerede neste år. Mer trøbbel i Trøndelag for Stjørdals Blink hjemme mot Raufoss. Raufoss leder nå 2-0. Ja, det er tett som haglene her, men klart at det blinker litt for Stjørdals Blink nå. Jeg vet ikke hvem det har i siste kampen, men de har to kamper etter den her. Ja, det har jeg. De har Strømmen nå til torsdagen. Ja. Og det siste jeg ikke sikker på. Så, Kan jeg se åpningen vår og andre omgang på på Jessheim? Nei, litt som det åpnet første gang, litt kaos. Sogndal ser ut som de som at de er litt mer direkte med to spisser nå, ønsker at det skal gå litt fortere fremover. Ja. Mens Kisa også har jo hatt noen dødball allerede, så det er en kamp som er nesten umulig å si at det her er enn den. Det er det som jeg sier, den som skårer først her har en stor fordel. Det har jo en som regel i fotball, men det kan åpne seg litt for, jeg vet ikke hva Kisa tenker nå da, om et poeng heldig. De følger nok med hvordan det går i de andre kampene der jo. Så ett poeng for deg kan jo være viktig det, altså. 33 kommer de på da. Ja. Det har jo en målforskjell som ikke ligner grisene, men ja. Så faktisk er det dårligste målforskjellen sammen som i Kongsvinger. Og Øygarden. Og Øygarden er for all del. Med stor sjanse Sogndal. Åh. Jeg vil ikke se mer fart i Sogndalslaget nå. Tør å sette mer tempo mot det gule. Og mange folk i boksen, så det kan gå fegen det her. Nå var jo for første gang i år, Torstein, at den åpnet opp for publikum på Anfield. Og til dess var det å se en 4-0-seier over Wolverhampton med tilskuere, og ikke bare denne lyden fra FIFA. Jeg synes det var helt femmalt å høre, for det var skikkelig trykk, og de 2000 som var der, og det tror jeg nok hjalp på litt også. At Liverpool slår Wolverhampton 4-0, det var også solidt. Så nei, vi får håpe det går seg til etter kvart nå. Hvordan har det vært å sette fotball fra både Premier League og andre liga og Europacupa uten folk? Nei, jeg mener jo å sitere da. Det var jo litt uvant i starten, men da hadde vi bare den færøyske ligaen å se på, ja. Husker jeg. Så etter hvert så har det blitt en vane da. Jeg liker jo helst å skru av den her stadionlyden da, ja. For å høre jo spillraden og det som skjer rundt, men nå ser det ut som det har skjedd noe på stadion her med en skade på en Ulkisa-spiller. Får vi se hva det er. Oi! Ja, jeg tror det bare blir et frispark. Ja, det blir ikke noe. Nei, så men klart en savnet publikum, det er jo det jeg merker jo det nå. Ja. Hvor mye det betyr, en ser det er veldig mye rare resultat, både i Norge og ellers. Se bare i Spania det, hva Barcelona sliter for øyeblikket. Da spørs det om det er rullegardiner på Kongsvinger, Grorud, Kongsvinger 3-0 til heimelaget i Oslo. Så da blir det andre divisjonsspill på Gjemselund i 2021. Det er en tung dag for
For alle som er glad i Kongsvinger, det er jo noen ex-ungdomsspillere der også. Viktor Grodås og Steiring og... Er det flere? Det er vel de to. Ja. Kommer ikke på noen andre i farten. Nei. Men det er jo en tradisjonsrike klubb, Kongsvinger, som alltid har vært i hvert fall de tre øverste divisjonene, så lenge jeg kan huske. Ja, det er... Igjen, det er ganske likt som Sogndal i forhold til størrelse og den biten der, og det er jo ikke stor plass, men det har på en måte blitt godt ifra seg, og han har hatt vært i gamle Europacupen med Geir Frigård og Koso. Men du kan ikke leve på det evig tid. I år det virker som de har rotet felt og skiftet trenere, og ja, der sitter han. Åh, nesten. Ja, det må vel kategorisere som en meget stor sjanse til det gule fra Hisseheim. Bra redning av Rens i Sogndalsmålet. Etter det er det meget god redning. Det er en innebyskrudd dødball fra en fem, ja, par 20 meter som blir flikket videre i motsatt hjørne. Kanonredning av keeperen. Så dette der er bare, dette der er flaks at det ikke står 1-0 til Kisse. Kisse døbelen må en være. Kåne nå til Kisse. Øver på motsatt. Innlegg. Skudd. Åh, oh, der ligger han. Skudd fra 16 meter som går ikke helt opp i krysset, men... Kristian Aas, en som var ung gutt når jeg var i Hamar og var på prøvespill, han får drømmetreff fra 20 meter. Men det var som jeg sa når vi startet her, det er dødballer og det er overganger, og klart at nå har han gitt fra litt for mye, og da... Nå blir det tett i forsvar. Sier det pang. Ja, nå blir det enda bedre å bryte ned, så... Men nå har han på en måte ikke noe å tape da. Det hadde nå egentlig ikke utgangspunkt heller. Treplassen er jo innenfor rekkevidde uansett, så, men han ønsker jo å ha en positiv utvikling inn mot kvalikken da. Ja. Så jeg håper at det hever seg litt utover nå. Champagnen er sett på kjølen på Åråsen. Kan kanskje juble i ettermiddag for opprykk til Eliteserien hvis Sogndal avgir poeng her. Ullkisa leder 1-0, spilt i 56 minutter, og nyskåring i Bergen, Åsane Strømmen 0-2. Takkent da. Ja, og da er det jo, sånn som det står nå, så er Sogndal sikret treplassen, og kan trene godt, og eksperimentere inn mot en kvalik, så eventuelt kan bli i romhjulig. Nå kommer noen mannsverk med en utoverskrudd dødball fra 20 meter, samme som Kisse hadde nettopp, så men den var dessverre ikke samme kvaliteten over. Det kan jo bli kvalik mot Strømsgodset, og da møter han jo Johan Hove og ikke minst Jostein Flo som sportsjef. Er det også litt ekstra? Nei, ikke for Sogndal sin del, men det er nok ekstra for Johan sin del spesielt da. Som flasker opp inn av bygd hvis det skulle være Sogndal. Og Johan har jo gjort en fantastisk sesong for Strømsgodset, og har jo skåret 9 mål da, fra midtbaneposisjon. Det er jo bare å ta seg hatten for, og kjekt å følge utviklingen, så er vi kanskje en av de få som har prestert på et blekt godslag i år. Men kvalik er kvalik, så han får eventuelt, da må nå gjennom noen hinder for det. Virker som det er litt større avstander nå i Sogndalslaget. De risikerer litt mer og... Men Kisa ser ut som de kjemper for Erik, for det er voldsomt intensitet i måten de beveger seg på her. Så det gir ikke så mye tid til de kvite fra bygden vår.
fått inn et spørsmål her. Om kampen blir sendt direkte noen plass. Du kan dessverre ikke se kampen på Hallo Sogn. Men du kan se den på Eurosport pluss 1. Eurosport pluss 1 som har rettigheten til Obosligan 2020. Men du kan selvsagt følge kampen direkte her med oss i vårt studio i sin highlight. Ja, kommer et langt innkast nå til Sogndal. Med Daniel Eid. Får vi se om det kan bli nok ut av. Nei. Man må ha en foran der. Den stusser videre. Nytt innkast på samme plass. Helt ned ved gjennom flagget. Hvorfor har han ikke en foran nå? Nei, det forventer vel at han skal hive langt. Så. Får vi se om det klarer å trøkke inn en scoring her. Nei. Antageligvis en glatt ball, så Totland kommer fremover. Nei, enda med utspark fra keeper. Nei, det er vanskelig å bryte ned, og det hjelper liksom ikke å ha ballen mye hvis ikke en klarer å skape det helt store. Så hittil så har Kisa egentlig hatt grei kontroll. Det har ikke vært helt store, har det? Nei. Nå har jo du, Tommy, hatt mange trenere opp gjennom din karriere. Og hvem er den beste treneren du har hatt? Ja, hvem er den beste, eller hvem liker den beste, er jo vanskelig å si da. Fordi at trenere er jo forskjellige. Jeg vil heller si det sånn at jeg har hatt mange dyktige trenere, og så er det noen trenere jeg har bedre kjemi med. Sånn er det jo bare det gamet her. Men jeg vil ikke gå ut noen navn på hvem som har vært best og verst og sånn, men Jan Halvor Halvorsen som jeg hadde her var jo en veldig fin type da. Mm. Og kan du ta Torbjørn Glomnes som på en måte tror jeg fikk meg til å utvikle meg, sant? Så det er forskjellige måter. Åbrek var jo den her taktikeren, sant? Som var god på de tingene, sant? Å sette sammen et lag. Skogheim, som du nevnte, var jo veldig like en Halvor Halvorsen. I forhold til type. Så positivt på ting, selv om det var bekmørkt. Og, ja, så det er vanskelig å si. 62 minutter har passert på Jessheim, Ullensaker, Kisa, Sogndal, 1-0. Ja, kampbildet er sånn som det alltid, eller sånn som det har vært i hele dag. Sogndal har ballen frem til siste tredjedel, og så blir det brudd, og så omstiller Kisa kjapt og kjører overganger, og så skjer ikke noe mer, så det er noe stort sett det går i. Men Sogndal, de har jo vært bedre på heimebane i år enn de har vært på bortebane. Er det stor forskjell å spille heime og borte i en sånn sesong der det er lite folk på tribunaden? Ja, jeg vil si det fordi at det høres kanskje dumt ut, men det er noe med omgivelsene du er vant til. Det kan være at kunstgrasset er tørrere, altså det er ikke du vant til, sant? Så det er nå en gang sånn at borte er bra, men hjemme er best. Så jeg tror det er det det går på. Kommer en ny dødball til Kisa. Det er ikke helt bra. Innoverskudd corner, stabla Gud og Værmann inn til keeperen til Sogndal, så får vi se om de får stangen vekk, det kvitter. Ja, det er farlig nesten hver gang det er dødball her nå. Kjem en nytt innlegg, får stangen vekk.
fortsatt ikke avklart. Vanskelig, problemet med å kreere rett og slett sånn da, og jo, nesten 2-0 til Kisa. Litt for snille inn i boksen, etter det er for lett, Hoven. Nesten så så meg i gamle dager når jeg skulle forsvare. Spissa kan ikke god nok til å være der situasjonen der. Nå var jo du i Sogndal, Tommy, ta med denne sjansen her til Sogndal. Åh, stor sjanse. Hoven tror fortsatt at ballen er i spill, men... Ja, det der er... Vet du litt forskjellene? Hadde du hatt Aguero da, tok jeg bare et dømme, så hadde han kanskje smelt han i mål. Det skulle jeg si før sjansen var at du var jo her i Sogndal når Eirik... fikk tilbudet og valgte å takke ja til spill med Leeds. Mm. Hva er det her når en spiller fra en så liten klubb som Sogndal går da til en klubb som på den tiden var et av de beste lagene i verden? Nei, det viser jo at en gjør noe rett da. Eirik var noe en av de dominerende på den U21-generasjonen på den tiden, og Norge var i vinden, med mange som for til utlandet. Så Norge var et attraktivt land, og det var relativt billig å kjøpe fra spillere fra Norge. Så betydningen av at han får dit er jo enorm for klubben og bygde, bare for det på den tiden. Og han hadde jo en meget god karriere også, så nei, det var kjekt det. Men nå hadde vel du også tilbudet før denne 16. mai-kampen oppe i Molde i 2001, tilbudet fra store klubber. Stemmer ikke det, eller er det mediaspekulasjoner? Nei, det er nok, om det var så mange tilbud, det må noe de som styrte klubben svare for, men klart at det var i hvert fall... Han ble jo nedringt av agenter og klubber for en del. Jeg var jo, jeg hadde jo samtaler med Udinese blant annet på telefon. Så det var mange klubber, men igjen, han må jo bare stenge det ut, og så skjer det hvis det skjer, men for min del så gjorde ikke det. Så det er ikke noe jeg har gått rundt og tenkt så veldig mye på. Men var det slik at uansett om det hadde skjedd det som skjedde i Molde, så hadde du vært værende i Sogndal? Nei, det er vel tvilsomt. Nå er det noe så lenge siden at jeg har liksom ikke grublet over at... men klart at det som skjedde der oppe med skaden og sånn gjorde jo at, klart at det var nok... han ble jo allerede sammen igjen. Men sånn er jo livet. Altså, det finnes jo verre ting enn å ikke lykkes i fotball også. Så det er liksom ikke noe jeg har gått rundt og tenkt så mye på. Det er mer omgivelsene om hva er om hvis vass, men en tenker jo av og til på at en har kunnet spilt i en annen liga og så videre, og at det var full av peng, men sånn er det bare. Det er ikke sikkert det var den personen jeg er i dag da, hvis det hadde vært... hatt alt for mye penger i lommet. Nei, det var det. Da hadde kjøpt halve Årdal her da. Ja. Hva er det andre omganget våre, Torstein? Nei, det har jo vært som det har vært nesten hele matchen, men jeg sliter litt sånn der nå, altså. Ja, det er rotet, det. Ja. Det er for unøyaktig, rett og slett, altså. Det er jo det går på. Det går på at du må være dyktig skal du klare å bryte ned et lag som ligger lavt. Da må du... der er det offside. Nei, der er det pinne med 2-0. 2-0 til Ulkissa. Nok en gang Klabb og Babb og Dill og Dall, holdt det på seg. Og dette er litt sånn typisk, ikke det da? Han er på en måte ikke god nok i siste tredjedel, han er heller ikke god i egen boks. Og når du ikke er god i egen boks,
så släpper du in mål. Sånne mål sitter her. Det kan nesten være samme mål som United slapp inn mot Paris Saint-Germain her i forrige veka. Litt likt. For de som husker det etter en corner. Samme. Tror du det er mulig for Sogndal å få med seg poeng hjemme på bussen? Nei, altså egentlig så skal jeg bare si ja, men sånn som utviklingen var i 20 minutter igjen, så tror ikke jeg det vel en dag der jeg tipper det en sånn dag der jeg kan spille, men jeg skårer ikke mål. Så må jeg berømme Kisa da, for dette det er jo en motstander her, og det gjør det jo vanskelig. Men det ser mørkt ut. Ja, det er det. 20 minutter igjen. Så klubben som 10 minutter unna Jessheim, de tipper jeg har sprottet champagneflasker og velsett gjennom, for nå må vi sånn ha 3 mål. For helt tatt kommer det 2 nye bytte. Det blir nok litt liv nede på puben på Lillestrøm nå, ja. Lokal spiller som kommer inn på Eivind Helgesen innenfor Sixten Jensen. Og så går... Flereng. Nei, det er vel Hoven, ikke det? Og så er det Mathias Sundberg som kommer på. 2 Sogndal innpå. Det er jo litt kjekt da. Ja. ...2002-modell Mathias, og Eivind er jo 2001-modell. Så har vi Anders Nord som er 2000-modell, så... 3 sånger litt på, det er jo... det er ikke så ofte vi har, så vi får noe... ...se det positive i den... ...resultatet ikke helt er med oss i dag. Sivert også er jo 2000, så det er et ungt lag da. Ja. Eirik Læring er jo ikke gamle garen, han er vel 2001. Så det er jo absolutt et lag for fremtiden dette her da. En tung mandag i Bergen, Åsane, Strømmen, 0-3. Ja, så det er jo, som jeg har sagt tidligere, da er Sogndal sikret treplassen. Ja. Ranheim er vel bortimot, ja, tar nok sikkert fjerdeplassen. Kan jo ende opp med... Om det er en kamp igjen, Ranheim. Kan du ende opp med Sogndal Ranheim da, i eventuelt en kvalik? Så tippa... Ja, kvaliken funker jo sånn at er det ikke Ranheim mot... Nei, det blir det ikke, nei. Det blir 6. mot 5., blir ikke det? Ja. Og så blir det vinneren der mot 4. Åh, ja, et bra skudd av Totland, men dessverre awesome, ja. Noe mitt utenfor. Nei, men det kan jo bli Ranheim-Sogndal, nei, Sogndal-Ranheim, unnskyld, i en kvalik på campus. Men Sogndal har vel en dårlig erfaring med kvalik mot Ranheim? Ja, men jeg tror det, altså det er et helt nytt lag. Det er noen år siden. Han har slått det hjemme i år, så kampene lever sitt eget liv. Men det er klart at det blir... Det blir en tøff kamp, men mulighetene i år er jo større enn de har vært i de foregående kvalikene, der han på en måte har vært nummer 5 og 6. Men nå lukter det jo andre divisjon på Øygarden, for KFM Oslo har lagt på til 3-0. Ja, det er ferdig det jo. Øygarden ferdig, ja. Så da kommer de ikke tilbake i den kampen, da har Øygarden 27, og Grorud leder i sin kamp, så det betyr at de to lagene som rykker ned, da blir Øygarden og Kongsvinger. Mm. Øygarden da med Fredrik Flo i laget. Ja. Og Kisa berger vel plassen
Bergen og Otun kom på 35 dem nå. Ja, det er litt av ingen styrelse på blinken, men det ligger i hvert fall godt an. Det piner meg sånn at de kan ta kvalik nesten, vet du. Det er jo så gale, men det er vel ikke... Det klarer ikke det da, men det viser hvor tett det er i... Ja, det er bare 5 poeng opp til kvaliken. Ja. Nå har det litt over et kvarter at da kampen på Jessheim pluss tilleggstid, før det er fest på Lillestrøm i ettermiddag, vil jeg tro. Ja, det er jo... Altså, jeg skal ikke si at det starter liksom, men i forhold til den åpning det hadde i år, der tipper mange ville kvitte seg med både Geir Bakke og ja. Petter Myhre, så har det jo... Så har de jo hatt en solid utvikling da. Så er det igjen litt på Sogndals en del de taper de kampene taper en del kamper som er unødvendige og viktige holdt det på seg. Og det har ikke råd til å skal rykke opp. Så enkelt er det. Så han er gode, men han er ikke god nok. Men viser det med den starten Lillestrøm hadde at det er stor forskjell på Eliteserie og Obos-liga i løpet av en hel sesong? Ja, det gjør jo det. Klart at de har jo, altså, Lillestrøm har jo ressurser. De har gode spillere. Det er en stor klubb, sant? Så, som jeg sa i sted, de fire lagene i Tromsø, Lillestrøm, Sogndal, Ranheim, at de ligger der ligger, er jo ikke noe tilfeldig. Så er nok Sogndal det laget som er yngst av deg og som er nyest med tanke på at det har fornyet mange spillere sånn. Så jeg skal jo ikke svartmale dette her, men det er alltid skuffende når en begynte så bra og alt så lyst ut, og så enda en til slutt med kvalik da. Men det er mye ungt og lovende her som så hvis han helder det, så kan det bli bra dette her. Det helder det. Nå har jo Lillestrøm en spiller ifra Brumunddal, Thomas Lene Olsen, som også har spilt i Hamkam. Spilte du i lag med han? Jeg spilte i lag med Thomas. Han var ung når han kom opp og markerte seg. Det var en god spiller, så... Og han har betydd mye for Lillestrøm i år, så og så er det en utrolig kjekke fyr også, så han er en viktig mann for Lillestrøm. Og nettopp en stor sjanse igjen til Kisa, men det var ikke nok på returen, men det er mer effektive, det er mer giftige Kisa i dag enn det Sogndal er. Det blir bare nesten, dessverre. Nå kan det skje noe. Nei. Men da Sogndal har visst i dag, er det litt betenkelig inn mot en kvalik? Ja, det, altså, kampene lever sitt eget liv, og klart at Kisa har lykkes i dag med sin kampplan, og så er det tilfeldigheter, ikke tilfeldigheter, men i dag så har han på en måte ikke vært god nok i det fotball ble avgjort, det er i boksene. Sjansemessig så er det vel ganske likt, tror jeg, men Kisa skårer på dødballa, er bedre i boksen, og det er der kampen blir avgjort, så enkelt er det. Så jeg må bli bedre i begge boksen. Nå har Sogndal fått en corner hele vekka og heimelaget. Men de har jo skapt litt også, Sogndal, i dag. Ja, det er jo, så sier jeg, de har ballen veldig mye i midten på bana og sånne ting, men det stopper litt der. Klarer liksom ikke å bryte ned Kisa. Nå får de et frispark, en kollisjon mellom Sundberg og en stopper. En god trøkk i HV-serien på Mathias. Så, men dødball fra 16 meter, 17 meter nå, så kan det være farlig. Og så er det klart nå, det blir nedrykk på Øygarden.
KFM Oslo har gått opp til 4-0. Og Åsane Strømmen 1-4. Vi får satse på Totland. Nei, det er Kryger som står det faktisk. I hvert fall en god mulighet. Ja, Totland bør jo ta den der, eller? Ja, han er ikke der. Det er Godley, Michael og Kryger som står, og det er frispark fra ja, 17 meter. Perfekt for høyre fotar, over muren og i hjørne. Får vi se hva som skjer. Tipper han enda i muren, jeg. Det er mitt tips. Ja, det gjorde han. Helt korrekt. Gjorde jeg bare for han Tommy å levere lottokupongen? Ja, hadde det vært så enkelt så. Nei, det har vært litt oppjaget, dessverre. Det har ikke vært nok rytmeting. Det har ikke det. Så jeg må jobbe med... Jeg må rett og slett jobbe med det her og bryte ned laget. Så det er jo, men igjen, som jeg sier, sånn i trenerperspektiv, så det er jo å spille mot lag som ligger lavt, er det vanskeligste i fotball. Jeg tror det kommer en veldig ung gutt innpå. Ja. Jeg tror han er født i 2004 på Ulkisa. Om ikke husker helt feil. Han er sønn til treneren til Ulkisa. Jeg spiller ikke han der også. Jo, det er mulig det. Han er vel fra Ålesund? Ålesund, ja. Trond Hendriksen. Ja. Ulkisa er fornøyd med å ligge med hele gjengen sin på egen banaldel. Som du har prøvd forgjeves og... Byte på Ullensaker Kisa var Kristoffers Ødemarksbakken som gikk ut, og det var Sebastian Rimme Berge som kom inn. Ja. Berge, han er født i 1995. Såpass du er der. Snakker om at det er feil. Det er i hvert fall ikke om. Nei. Åtta minutter snart berettet av kampen på Jessheim. 2-0 til heimelaget. I det Sogndal kommer. Vi får en slutspurt av fra Sogndal. Elde helde heimelaget imot å hjelpe naboen Lillestrøm. Nå har vi sett at både Brann og Viking har vært nede i første divisjon. Og Torstein, tror du at en sånn tur ned i første divisjon for... For Lillestrøm, da kan gjøre godt. Både Brann og Viking har jo kommet bra ut av det. Ja, det viser at de store klubbene, de klarer i hvert fall å komme igjen. Et år eller to nede. Brann kommer jo fort opp igjen. Og det har jo Sogndal vist flere ganger at de har klart å komme igjen. Så det er mulighet da. Jeg sliter litt mer de små klubbene da, med å... De første ryker ned, så er det mye tyngre for dem å komme opp. Det har vel litt med det å gjøre, hva de får tak i av spillere. Ja, alt handler om det. Altså, gode lag vinner trofé. Ja. Klart at nå har jo Sogndal fått litt kritikk de siste årene, på en måte, fordi de ikke har satset lokalt, og ikke, det har vært veldig mye kjøp av ukjente spillere, da. Så de får jo plussa på det at de har mye unge lokaler nå som er på vei opp, som har fått en del spilte i år. Ja. Som har fått kjent litt på nivået og vil bli enda sterkere til neste år. Så, mens Lillestrøm har jo valgt en litt annen inngang til årets sesong, at de har beholdt jo store deler av laget i fjor, og er jo et rutinert lag de har på banen. Så... Og sammen med Tromsø, sant? Som, så jeg må se litt på det også. Så er det da
utfordringer til Sogndal som det har vært alle, og det er å beholde de beste spillerne sånn at en får kontinuitet i ting da. Nei, og det er jo litt det der at Sogndal kan ikke holde på å satse bare på de lokale, at de er kritikk på det. Skal de henge med oppe i toppen der, så er de nødt ut og hente. Ja, altså nivået er jo høyt, altså det er jo ikke tvil om det at med et rent lokalt lag så hadde det jo blitt tøft, ja. Så, men en god mix av det er jo... Ja. Men det er jo et dilemma. Du har lyst til å opp, men samtidig så har du lyst til å utvikle unge spillere og sånt, så det er jo aldri noe god timing på det der. Akkurat nå så er det et innkast til Sogndal. Inn på egen banehalvdel. Regner fortsatt godt på Romerike. Ja. Jeg må nok opp når de skal ut i eventuelle kvaliken. Men er Sogndal bedre motstand? De har jo tatt poeng mot Tromsø i to kamper. Hva tror du, Torstein? Ja, det virker sånn at de klarer seg godt mot de beste lagene. Og så detter de ned litt da, når de møter det dårligere motstand. Vet ikke, Tommy, du kan være uttale mer om det. Jo, altså, klart, jo bedre lag du møter, jo mer... Skjerpa er du. Nesten. Ja, altså, du får, altså, det oppleves så mange når jeg spilte, at den opplevde opp til at den får mer... mer tid, kan du si. Det blir at disse laget som ligger langt ned på tabellen, de har en tendens til å pakke igjen bak sant? Og sånn som Kisser gjort i dag. Skal ikke ta fra deg æra for det, men de har hatt en bra inngang til kamp, lagt seg lavt, gjort det vanskelig, satt seg på overganger, dødballer. Og Sogndal har heller ikke spilt noen god kamp, Nei. Men det har nå hatt ballen en del av, men det er klart, det er for unøyaktig. Det er for unøyaktig, altså, det er ikke god nok i siste tredjedelen, altså. Det var det gulkort. Jeg kan ikke få gulkort for den der. I dag har ikke han vært... Han har rett og slett ikke skapt store nok sjanser Nei. Til å kunne si at han fortjener 3 poeng i dag. Men jeg skal være klar over at dette var et lag Sogndal slo i heimekampen 6-1. Mm. Så det er noe som ikke helt stemmer hvis man ser på de to kampene med tanke på resultatet. Ja, og da var jo en, når jeg husker tilbake på den 6-1-kampen, så var en... Så var jo en dødelig inne i boksen, sant? Og så det sa jo pang, pang, pang hele tiden. Klart at det... Der har ikke vært gode nok i dag. Da vinner han heller ikke fotballkampen. To minutter etter av kampen pluss tilleggstid i det Sogndal slår opp. Det er jo det som er imponerende med å ta Manchester City da, som et døme som ofte møter sånne lag som ligger lavt, men de bryter det ned før eller senere, sant? Fordi at de har kvalitet i som kan avgjøre fotballkampen. Nå sier jeg ikke at Sogndal ikke har det, men det har ikke vært skarpe nok i dag. Nå blir det jo denne kommende veka og Torstein dansk motstand for Liverpool i Champions League. Og hva ser du møte Midtjylland for Liverpool? Ja, det bør være grei skuring da.
Nå har jeg ikke sett så mye der Midtjylland, ja, men de tok jo et poeng borte mot Atlanta. Det var jo imponerende. De er vel det beste laget i Danmark for øyeblikket. Men er det en prestasjon av lag fra Skandinavia å komme inn i det selskapet? Ja, og gjøre godt der, sånn som Rosenborg gjorde på 90-tallet, så var jo helt fenomenalt det. Men det var det eneste fra Norden som har gjort det så bra i Champions League da. Klart, det gir jo det økonomi da, til å kunne ja. På en måte... Midtjylland har vel tjent x antall kroner bare med å kvalisere seg inn, sant? Så det er stor betydning for en sånn klubb. Ja. Hvis det skal helt være spenning nå, så må Sogndal skåre på denne dødballen her innover skrudd. Kornet til snart på overtid. 5 sekunder, så er vi på over tilleggstiden. Nei. Øygarden har raknet. KFM Oslo Øygarden 5-0. En tung dag for tidligere Sogndal-spiller Mons Ivar Mjelde i Oslo oppe på Ekeberg. Han ble ansett i sommer for å redde laget, og nå blir det andre divisjonsspill på Strilalandet. Bjørn Lokte. Etsj. Grorud Kongsvinger 4-0. De får stygge siffer, de to lagene som må ta den tunge vegen ned i andre divisjon. Og Torstein, det ble seier 2-0 til Raufoss på Stjørdal. Mm-hmm. Ja, det vil si at da er Stjørdalsblink på, ikke på direkte nedrykk, men de er på den kvalikplassen. Sånn at der får de en skikkelig jobb å gjøre for å berge der. Jeg vet ikke hvordan dere oppsetter der på en kvaliken øre, og de møter vel gjerne vinneren av Asker og Scheid, ja. Men vi har jo sett nå de senere årene at laget fra andre divisjon, det er også ting å fare med. I fjor vann jo Åsane kvaliken. Ja. Ja, nei, det blir ikke noe lett kamp for det laget som eventuelt skal ut i den fra Obos-ligaen. Skjer ikke så mye her nå, det er vel sånn som det har vært i hele dag. Ja. Triller ball rundt midten, og så får hun den fram i nærheten av 16, og så stopper hun opp. Seig busstur hjem, ja. Når det går så dårlig som det her. Nå er ikke det, får ikke det store konsekvensene, men som jeg sier, klart det er viktig å få noen gode opplevelser nå før inn i en eventuell kvalik. Klart jeg kjenner jo på det i dag at toget til direkte opprykk gikk, men det har jeg sikkert følt på en stund. Ja. Fordi at Lillestrøm slår noen Grorud, som du sa tidligere, så... Men klart, det har ikke vært noe god utvikling i høst. Nei, det var ikke det. Det er for ustabilt, for det har vært tap, seier, tap, seier, tap. Så det, ja, det er jo det. Så vi får hjem og analysere. Men så er det viktig, å, selv om det nå blir tredjeplass på Sogndal, så er det viktig å fullføre med stil mot Åsaden på, det blir på søndag hvis alt går etter plan. Ja. Jeg var ferdig. Da er kampen på Jessheim slutt. Ullensaker-Kisa slår Sogndal 2-0 i sesongens siste bortekamp for Sogndal. En kamp der Ullkisa vinner de fortjent, eller? Ja, jeg må jo si det. Altså, de har jo gjort det som de ikke gladde å score mål. Såg jo det tidlig i dag at tidlig i kampen at det her
Detta blir kampbildet där Kisa ligger lavt, försvarar sig gott, täta avstånder, vinner ball, kör övergångar och har haft fokus på dödbollar. Sogndal har haft sina möjligheter där både på dödbollar och sånt ting, men har inte varit skarpa nog. Och då, när Kisa är bättre i bägge boxarna så vinner de förtjänt. Är det några spelare, Torstein, som stod framför för Sogndal idag? Nej, det var lite vanskeligt att säga. Keepern klarade sig grejt, men utöver det ska jag vet inte, Tommy, kan du? Nej, jag vill säga att det är laget som, alltså det är, han är inte duktig som lag nog. Verkar inte försvara sig i box och till att bryta ner motståndaren. Och i andra gången så blir det uppkavar, de ligger under och de risikerar och det blir en och bägge vägar, både offensivt och defensivt. Så ingen god prestation. Och då är det liksom vanskligt att stå fram och peka på att det är någon som har utmärkat sig, som jag säger det. Men hvordan blir kampen nu mot Åsaden? Med tanke på att Sogndal har sikrat den här trejeplassen? Nej, det är ett gott spørsmål. Jeg nå är lite usikker på en sån karantänegreje om man drar det med sig in i kvalik. Jag vet inte helt, men och så må en se lite på belastning och skada och så vidare. Nu blir det ju ett uppehåll igen då, sånt. Nu spelar en mot Åsan och så blir det nog träningsvecka, kanske en träningskamp på ett annat slag in mot en eventuellt eller in mot kvalik då, så nej, jag måste bara ladda batteriet nu och så ge gärna. Det är ju kan inte säga. Den här kampen är färdig och jag tror inte det är sånt som säger. Det är en tung dag i dag och imorgon, så måste jag bara nullstilla och få en god upplevelse på mot oss nu. Øygarden och Kongsvinger, de rycker ner till andra division efter tap. Øygarden tapar 6-0 i Oslo mot KFUM Oslo på Ekeberg. Mens Kongsvinger, de taper også i Oslo, da mot Grorud 4-0. Og hva tenker de om at de to lagene nå må ta turen til andre divisjon? Nej, det er jo fortjent det når du ligger der du ligger med så mange poeng. At det blir de siffra i dag, jeg tror jeg bare at det er tomt, ferdigt. Det har nok gått upp i limingen idag, så nej, en seger idag för Kongsvinger och Øygarden. Känner på den känslan och rycker ner det i Tjokomoro. Så och därför kommer stärkt tillbaka bägge lagen. Och så tappar Sogndal sin motståndare i nästa kamp, Åsane, hemma mot Strömmen 1-4. Är Åsane färdigare i har gjort jobben sin? Spricker han Ola? Nej, jag tror att det nu är det helt omöjligt att säga vad jag har stilt med idag. Jag har varit ute i en sån corona-karantän i lång tid nu, så men detta är ju lite obosligan. Resultatet är ju lite vilda av och till, så jag tror också han är ganska klara för att gå in i en kvalik och bita ifrån sig, så jag tror inte han ska lägga så mycket vikt på det resultatet där idag. Det är mycket 100% säkra kvaliken, eller det också nu? Nej, kanske inte. De har 41 poäng och så har ju Sandnes Ulf 40 och så har ju Raufoss 39 och samma som KFUM. Så de, ja, det ser du. Det blir en viktig dom. Ja, tappar de för Sogndal och mot lagen där min, så ryker de ut av kvaliken. Ja. Nej, så men igen, jag känner inte det, kan jag starta med Dagåsan och så skedde det. Men det resultatet är ju solid för Strömmen då, som berga plassen sin idag med strulle. Ja, det gjorde han. Med det resultatet där. Då blir det sista år här ifrån studio. Sogndal tappade alltså 2-0 på Jessheim mot Ullensaker Kisa i 29:e serierunde av Obos-ligan 2020. Mitt namn där är Kent Fimreite. Jag tackar för mig. Tackar också Torstein Kvam och Tommy Örn för att de var med här i studio. Och så önskar jag alla en fortsatt god måndagskväll vidare.